Her kommer president Boris Jeltsin og den svarte kofferten. En skikkelig applaus. Bare et øyeblikk. Kanskje var det en brett stå inn i stedet av tabakka. Kanskje var det en brett stå inn i Три шпанья с вранья товарищи, блядь. Velkommen til Norge. Спасибо. Спасетур. Я trodde спасибо betydde takk. Å ja, akkurat. Krushvangis, porodis, vuxne sylferien, blasmarite, sadja, Oddvar Bra. Hva sa han? Presidenten sier at han var på ferie ved Svartehavet da Oddvar Bra brakk staven. Ja. Da vet vi det. Men det vi er mest interessert i dag, det er altså denne kofferten her. Stemmer det? Dette er altså kofferten, mine damer og herrer, som den russiske presidenten altså alltid har ved sin side, i sin seng, under sin hodepute, på tog, båt, bil og fly. Ikke sant? Poenget var det snart, ja, det stemmer. Ja. Er det noen mulighet for at presidenten kan vise oss kofferten inni? Hvor er det? Da kan vi få åpnet denne, ja. Hvor er støynen? Hva sier han? Presidenten sier vi må snu oss rundt, for han vil ikke at vi skal røpe hvordan han åpner kodelåsen. Nei, akkurat. Nei, det er jo rimelig. Hvor er støynen? Han sier vi kan snu oss igjen nå. Akkurat, ja. Ja, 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 jeg skjønner akkurat. Ja, se her har vi verdens farligste koffert, mine damer og herrer. Sånn ser den ut. Det er altså, skal vi gi en skikkelig applaus, ja. Gammeldagskofferten. Er det mulig å be president Jeltsin om å demonstrere hvordan man starter en verdenskrig? Dashkodjenje. Ja, altså, ikke på ordentlig. Fake. Ah, fake, ja. Rashkodjenje så demonstrasje. Korabje Stonje, svojst telefonje, dvi штаба generale. Først ringer presidenten til generalstaben, eller en eller annen. En eller annen. Prøsmagil alarmia, armia. Alarmerer herren. Aha. Vestja almjera flotje. Marinen. Eskbrande Svonets Aeroflot. Aeroflot. Aeroflot? Aeroflot. Vi Svonets kompanske sivilien. Eskbrande Svonets. Ja, det må være feil, det der. Vissforna kommunikatsje. Hva gjør han nå? Akkurat. Vi Svonets Kremlin, større presidenten Borisir. Vi Svonets Akupada. Hva sier han? Han sier at det var opptatt. Ja, vel, akkurat. Nå, det er jo praktisk. Men altså, selve atomknappen. Det er den, er det det? Altså, hva står det under der? Trykk her for tredje verdenskrig! Hvor sprenger som meg? Hva sier han? Han sier det var det han som skulle si. Ja, akkurat. Men altså, bare for å gå tilbake til disse rutinene her. Altså, når han da har varslet herren, marinen og flyvåpnet, hva skjer da? Hva gjør man da? Han sier vi må snu oss igjen. Jaha, ja vel. Da er det da denne gangen da. Oi, brus. Ишпани брас реторнем. Presidenten sier vi kan snu oss igjen nå. Ja. Ja, nei, ja, ja, akkurat. Ишпани свонеша генераторем, электричитада. Så kobler han til generatoren, den elektriske. И пошла бомба атомика, сейчас мурорва краснош рак ширак. И тёни бомбы. Дамен. Det trykket han på atomknappen nå. Kaljøsje. Ja, men jeg startet han tredje verdenskrig. Det der skal du sømmelig ikke kunne snakke deg bort fra. Господин Иштас Хумаря, прекрадайсим контакти. Ja! Hva sier han nå da? Adhan! Спасибо! Спасибо! Presidenten sier han har ikke stukket i kontakten ennå. Det er ennå et eksempel på vår russiske presidents overleggende humor. Så det blir ikke noe verdenskrig uten strøm, altså? Nei. Men denne knotten her, for eksempel... Nett!
Den svarte kofferten har hemmelig bunn. Og i den svarte kofferten så det fullt av vodkaflaske. Hvorfor det vodka i den svarte atomkofferten? Hva sier han? Hva ville du ha gjort mens du ventet på tredje verdenskrig? Klippet hekken? Nei, du kan så si. Du kan så si nei. Nei, det noe I det, men jeg må jo si at når man tenker på verdensfreden, så det litt skummelt å tenke seg at 30 år gammel teknologi det vi har å stole på. Kan vi stole på dette her? 30 år gammelt? Vi spredjedes olympiade Moskvim, prostonjek, krosjonjes vossas parketti. Den ikke 30 år gammel. Den ble pusset opp til sommerolympiaden I Moskva I 1980, og den har fått ny parkett og stigeledning og jording. Akkurat. Det var betryggende, ja.